I hvilket vann? Ja, hva var det? Store jentevannet? Ja. Jeg klarer ikke den andre. Nei, det var det han sa I hvert fall. Fin fyr, Mosquito Air. Han ga oss forslag om alternativ rute. Så vi landet ikke der vi har planlagt og sagt ifra hjemme at vi skulle starte ved. Nei, det jo en greie det. To vann eller noe sånt bortafor, et par 11 løp. Vi kom ganske kjapt inn på denne planlagte ruta da. Det her bagasjen, og da det jo bare å begynne å pakke egentlig. Du må vel pakke litt I sekken? Jeg må pakke litt I sekken. Nå får vi litt backup og sånn. Så det vel den veien. Fikk vi beskjed om? Ja. Ikke helt orientert oss om det. Nei, for nå vi på et sted som sagt som vi ikke hadde lagt en plan på. Et par dager med uplanlagt tur, rett og slett. Det blir spennende. Ja. Lykke til da. Det blir konge. Herregud, da vi på vann, ass. Så der ja. Nå var det I gang. Myggfritt var det. Litt lite vann, ja. Det det ikke. Det var litt tøff. Du synes det funker? Ja, altså jeg skjønner greia med det. Nå jo det her antakelig da. Ja, fiskebriller var det det? Ja, jeg skulle da. For da kan jo du prøve mine da, se om det liksom, om mine polarisert, eller hva det heter. Ja. Oi. Jeg ser forskjell. Dine var I hvert fall veldig lyse. Ja, og så hvis du ser ned, så ser du bånd mye bedre. Synes jeg da. Vi prøver. Tror du vi mister disse brillene på turen da? Ja. For fiskebriller en ting altså. Jeg har aldri hatt før, tenkte jeg. Du må teste på den turen her. Ja, må teste litt nytt utstyr. Jeg tester jo også nytt utstyr. Sekk, det har vi snakket om. 110 liter alpinist. Det er jeg veldig fornøyd med. Den andre var 75 og begynte å rakne litt og sånn. Litt sånn skumle sånne raknelyder når man bar. Og så tester jeg Rodrig. Kjøpt på Villmarksmessa. Ja, den er jeg spent på. Ja, jeg har testet den en gang før. Og det er ganske deilig å bare kunne sette stanger og padle. Det er litt I veien, så jeg må prøve å dytte de litt fram da. Akkurat nå har jeg dyttet de så langt fram jeg klarer fra båten. Bitte litt lenger fram. Det ser ut som du har en del å gå på. Ja, jeg har nok det. Det var bare første konfigurasjonen som ikke var helt på topp. Det er mitt, jeg tror det er mitt utstyr. Utover, ja. Har du andre ting, eller? Som er nytt? Ja, håv da. Håv, ja. Jeg har ikke prøvd å bruke før. Det er jo litt gjedde og sånn her, så det kan komme godt med.
Jeg kjøper fast, tenker at den fort gjort at det ryker, men... Kjekt med sånn kort da fra Packersen. Ja. Nå er vi altså på vei oppover elva. Ja. Det er litt vind. Det er litt vind, altså. Merket jeg det spesielt på det der store jentevann, eller hva det kalte det. Det første, ja. Ja. Ja, da var det ikke noe filming, og det var bare motvindspadling. Så ja, helt annerledes enn Kvenna. For Kvenna var det liksom store bølger og tungt da. Mens her var det litt små bølger, men allikevel så kom det nesten ikke av flekken når det dro på. Så kom det sånne kast, og jeg kjenner at jeg har ikke padlet mange ganger i år. Nei. Jeg må liksom få inn hofteautomatikken for å kompensere imot. Men nå er vi altså på tur, Helge. Det er jo, altså nå er vi på tur. Nå har vi begynt turen. Helt nydelig. Det er så deilig. Da har vi vel bestemt oss for tentativ plan om bare padle til det som vi opprinnelig liksom hadde tenkt som dag 3-campen. Ja. Så får vi se hva vi gjør der, om vi tar en dag der eller om vi padler videre. Vi tar i hvert fall camp der en natt, helt sikkert. Det gjør vi jo helt sikkert, men om det blir 2, liksom. Ja. Og da er det jo, årsaken er jo denne lakseelvstengingen, som er liksom i nedre del. Så da er det liksom om å gjøre fiske mest mulig tidlig på turen da. Ja, på slutten blir det bare padling. Ja. Da tenker jeg da kan vi bare fokusere på å gjøre kilometer da. Pushe litt. Ja. Det er jo litt stryk da. Vi får jo litt hjelp til pushinga, men vi må jo bruke litt tid på befaringen våre. Ja. Det er nice da. Vi, vet du hva? Jeg vet ikke om vi skal røre på det allerede nå, men vi har jo kjøpt en biff. Ja. Og jeg har en overraskelse til deg som jeg tok med meg fra sørpå. Det skal jeg ikke si noe om ennå. Vi kjøpte en biff i Karasjokka, så får vi se om den har holdt et døgn i friluft. Vi tester, vi kjører på. Fisk. Oi, oi, oi. Hjelp. Oven? Nei, skal jeg hente oven? Hva er det for noe? Et monster. Jeg blir litt sånn forvirret av... Vedhenger. Den er sterk. Skal jeg ta den inn, eller? Skal jeg sende? Oi, det er åpnet. Må ta det åpen. Gratis. I gang. Ja, den er... Skal jeg kaste til den? Kan jeg skallen da? Ja, og pigge på den der. Jeg synes den jeg fikk var svær, men den der... Den er Dette er antagelig den første jeg har fått.
Jeg var nesten sikker på at det bare var gress der, altså, fordi at... Ja, min er mye feitere enn det. Ja, nei, altså. Ja. Nice. I gang. Klar for lunsj? Veldig. Frokost, faktisk. Det er faktisk frokost. Du har klokka? 9. Sent frokost. Og Vi hadde jo egentlig... Ja, ganske heftig frokost da, eller? det ble reinsdyr... dyr. Ja. Fra Coop-en på Karasjokka. Og så, jeg vet ikke om du husker det, men jeg sa det litt tidligere til Hjelva at jeg hadde en overraskelse. Det husker jeg. Husker du det? Ja. Jeg var på flytur i går over Europa. Det jeg gjorde da, det var vi kjøper meg 2 ting som passer ganske bra her. Aha. Er du klar? Jeg er veldig klar. Her er 1. En liten fransk rødvin. Oi, oi, oi. Her er det 2. En liten fransk rødvin. Oi, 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 oi. Det er jo klar? konge. Ja, det er jo helt nydelig. Så det greiene her, plastikkbestikk, det funker ikke, ass. Det er første gang? Ja, jeg mistet jo det Ja, sånn du hadde samme som meg, du. metallgreiene. Det er snillere for noen steikepanner det, da. Det er, ja, veldig sant. Den skal jo helst ikke ha metall, så... Reinsdyr. Jeg har litt vann i munnen, ja. Men, nice. Og nydelig. Han tålte en døgn i sekken. Ja. Det ble det. Det var ikke døgn heller. Og poteten også. Og ikke minst rødvin. Fra Europa. Fra Europa. Noterer meg at du har fått en stol, Helge. Jeg har stol. Det er også en villmarksmesse jeg har kjøpt. Ja, nytt utstyr. Ja. Det er jo litt digg, men det er Litt luksus også. litt luksus. Men det er Ligedraget funker egentlig ikke, jeg tror jeg. Ja. Jeg er ikke sikker på om det er det beste i kjøpet. Akkurat nå var det ganske deilig, faktisk. Ja. Ser ut som han gravd seg litt nedi. Jeg koker kaffe, jeg. Det er ikke ideelt for sand, kanskje. Det er nok ikke. Har du lyst til å koke en til meg, eller? Det er på gang. Kan ikke du fortelle hvor vi er da? Hvis jeg husker riktig, så heter det vannet her på norsk Nedre Jentevann. Ja. Ikke det riktig? En del av Karasjokka-vassdraget, men ikke en del av Karasjokka-elva-løpet, liksom. Ja. Jæklig fint her. Litt grunt. Svære obberrygger og Svær rommer. Fikk mange svære rommer. nesten kilo. Ja, 950 gram, den største. Ja. Nei, men dag 2 er i hvert fall i gang. Sovet som en stein. Veldig godt. Har du også? Ja, ja. Sikkert 11 timer. Ja, jeg også. Herregud, det er helt... klokka er 10:15. Ja. Og sovet i 11 timer. Vi la oss tidlig med aldri. La oss si det. Sånn går det når man ikke har dekning på mobiler og greier. Ingenting å finne på. Nei, det er feil da. Men jeg var sliten, ass. Ja, det var ikke så langt til panna, men... Lag en sånn klappert da. Så du kan... Sånn da. Ha det.
Ja, takk. Jøp. Kan jo dra meg nedover. Se, han snur hele båten. Å, herregud, for en drog. Hva var det? Var det ørret, eller? Nei. Fy faen, ja, det er ørret. Er det, eller? Oi, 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 oi. Nei, der. Der røyk den, faen meg, ja. Der røyk den. Han var jo bak meg. Nei, nå ble jeg litt sur. Med kroken. Ja, hva kunne jeg gjort annerledes? Hoven er egentlig for liten, tror jeg, nesten til tredje. Burde kanskje gått på land? Ja, kanskje. Hei, syk, og så er den bak meg, liksom. Men det var kraftig. Gikk det smertefritt? Er det det, eller? Er det Kawasaki? Woohoo! Vi nådde den! Det er nice. Så litt steinete ut, den. Ser litt steinete ut.
Neimen. Ramme på en bærrette? Nei, abbor. Ja da. Klokka er blitt over 10. Vi har tatt den luksusen og har litt gode og sene morgener. Sov vi lenge. Sov vi veldig godt på den turen her. I dag er planen vel å padle i hvert fall 12-13 kilometer kanskje. Vi var hjemme med et par stykker i går. I dag kommer det nok enda flere. Nå tror jeg det kommer tettere og tettere fremover. Mindre fisking, mer paddling, mer stryk. Det blir gøy. Nå håper jeg vannet er varmt. Thomas er på plass med kaffe og greier. Sover godt? Jeg sover veldig godt, men kortere enn de andre nettene. 7 timer eller noe sånt, men jeg følte meg helt utvekt når jeg våkna. Så. Dette er den første natta jeg ikke har sovet så godt. Se det? Jeg tror det er den natta jeg har sovet lengst sammenhengende, men kortest da. Jeg tror jeg pumpet opp underlaget litt fart, så jeg har ligget og vridd meg og vridd meg mye. Ja. Ikke finner roen, liksom. Jeg satt og lurte på, nå har ikke jeg målt distanse, men Akanas er jo den veien. Ja. Det kunne vært litt gøy med en liten sånn Norra-ekspedisjon, men nå hadde jeg forventet at du skulle ligge et par timer til å sove. Da kan du kanskje bli med. Ja, du har tenkt å rusle alene? Jeg vil være med. Ja, se han terreng litt. Jeg har jo shorts i dag. Ja, det er jo sånn, eller? Jeg lurer på det. Vi sikter oss mot den haugen her, får vi kanskje litt oversikt. Her er det tricky kast. Her blir det trær. Ja, jeg sleit selv, Akanasa? Akanas. Akanas? Er det ikke det? Jo, det tror jeg. Oi. Krysset der, tror jeg. Ja, det gjorde du. Det går bra, det. Det var ikke helt sånn fiskeplass, vel? Nei. Kult med en liten avstikker, da. Det er gøy, det. Jeg synes jo det er mye det er mange steder langs Karasjokka det har vært vanskelig å stå på land og fiske, ser det ut som. Noen av stryket er det greit kanskje, men ellers er det mye siv. Vi tar og returnerer da, og så pakker vi, og så handler vi litt. Ja. Nå begynner det å bli litt ut på dagen, er det ikke det? Har du peil på klokka? Nei.
i hvert fall fisket i Akalas. Akalas. Det er noe det også. Altså, nå har jeg akkurat fått det jeg tror er den minste fisken det er mulig å få på sluk. Se på det her. Det skal jo ikke være mulig. Sluken er jo større enn fisken. Er det søndag? Vi har brytecamp. Klokka er cirka 12:30. Skal vi se. Jeg har ikke helt huske hvor mange overnattinger jeg har hatt, men er det 4? Jeg tror det. Fin liten høyde her. Tok 5 stryk helt på tampen av dagen i går. Og det ble veldig sent. Vi hadde liksom sett oss ut et mål. Og så var det vanskelig å campe mellom disse 5 strykene. Men jeg har sovet godt. Det tror jeg Helge har også. Og jeg hadde i går en nødreparasjon på setet mitt. Det ligger inni her. Så jeg skal padle på tørrpose i dag også. I håp om at akvasilden herder skikkelig. Nå er Helge litt stresset, fordi båten hans er også slapp. Basically tom for luft. Stresset for båten, Helge? Ikke veldig, men litt. Du får låne pumpa meg nå, så får vi teste. Ikke helt som planlagt.
leter vi etter stien før Lailafossen. Fordi den skal vi gå. Så er det en hauk som driver og flakser over oss. Kan sikkert ikke høre den eller se den. Bratt. Ja, litt. Har du ikke kommet lenger? Jeg har vært oppe med vesten og fiskesenga og hoven og sånn. Det blir tre turer på meg, tror jeg. Dag 6. Er det det? Tror du det? Kjøres som dag 105. Det har vært litt krevende. Jeg fant jo ikke denne teltplassen i går da. Nei, det skjønte jeg ikke helt hvor det var meningen man skulle campe, men vi hadde turens dårligste camp hittil. Fant jo til slutt, men det var jo mye jobbing. Ja. Nå er vi akkurat nede for Sortmogorzi, tror jeg. Så er planen å padle til en fjellstue. Her er sitteputa mi. Den er slapp. Ja, du har ikke testet den fiksen din ennå, eller? Jeg har ikke tørt. Nei. Litt vann fra i går. Jeg har dratt med meg det her gjennom skauen. Det er et veldig godt spørsmål. Kanskje fordi vi var litt slitne i går. Vi ikke vurderte noe annet. Jeg 1,2 kilometer bæring. Jeg tror jeg skal bytte sko, jeg. Jeg bytter sko. Tar oss tid til det.
Det var litt jobbing. Ja, det var det, men det var gøy. Veldig gøy. Min linje funket akkurat som tenkt. Ja. Du padlet litt lenger til venstre, gjorde du, eller? Jeg Ja. sneia den steinen nærmere. Ja, Jeg kom litt skjevt ut før den, skjønner du. ja, ok. Den lille som lå midt i den. Ja, riktig, Før ja. venstresvingen igjen. Ja, ja, nettopp, ja. Mm. Gøy. Ja. Puls? Nei, jeg er faktisk ikke så veldig Nei. på, altså. Den lunsjen gjorde seg. Det gjorde det. Turens neste iskamp. Kirke. Og en liten fjellstue. Her har vi ikke sovet, vi har sovet i telt. Men vi har sittet inne og spist og sånn. Det var ikke så mange steder å sitte ut her egentlig. Nå har vi vært veldig heldige med været, men jeg kan tenke meg at det er fint å komme til den stua her hvis du har hatt regnvær og få tørka litt. Litt ovn inn og sengeplasser hvis du vil ligge inn og... Var det? Ja. Frokosten klar? Ja, den her står ferdig. Du kommer til ferdig bord, holdt jeg på å si. Nydelig. Rett i koppen. Hva ble det? Det ble den røde. Szechuan-suppe med lime og chili. Høres ikke verst ut. Nei, det lukter godt. Ja. Bra krydder av de greiene der. Jeg gikk for en blåbærvariant med vaniljemusli. Den holder kanskje noen timer lenger den enn den suppa her. Jeg tenkte kanskje å ta et par stykker. Vi får se. Det var Fornøyd jo med- luksus med hytta. Vi må bare få med på film at vi har sovet ute i natt. Ja, jeg vet. Vi har ikke juksa der. Vi har sittet her og spist middag og nå frokost. Ja, det er luksus. Spilt litt kort da. Ja. Spilt en runde idiot. En idiot. Og jeg tapte. Ja. Hva er det du skulle si da igjen? Hadde ikke du noen regel på det? Ikke på film, Å da. nei, ok. Ja, sånn. Det får ligge implisitt. Ja. Dette det droppet? For det er det ene i hvert fall. Det er jo et eller annet her også faktisk, kanskje det er det første. Nei, det er jo... Det vi snakket om her om dagen, med at det er mye vann, det tror jeg ikke stemmer. I hvert fall ikke her nå. Ja, dette virker jo helt uproblematisk. Ja, ja det der er kanskje det største, synes jeg det ser ut som. Så kommer det et til kanskje der, eller? Ja. Og så er vi ute. Så jeg er enig litt til høyre for den da, selvfølgelig. Ja, Og så mellom den neste, altså på venstre side, eller venstre av den jeg tenker det. hvite der. Jeg tenker det. Og så venstre på neste igjen da. Jeg tenker kanskje høyre. Ja, på grunn av det hvite neste der. Ja, for å slippe å gå så over. Ja, det ser jo som vannet går der da, men jeg er enig. Ja, det er jeg for så vidt enig i. Ja, nei, kanskje det er bedre venstre, ja. Ja, for der har vi nok litt enig. Da er det i hvert fall lettere å otere hvis vi står fast. Ja. Ja, vi gjør det. Så ganske uproblematisk ut, synes jeg. Enig. Da er jo dette her dagens stryk. Ja, vi har vel ett helt på slutten av dagen. Ja, ja, det sa vi, ja. Ja, som vi satser på å padle forbi, litt avhengig av hvordan dagen går i vei. Storfossen og så et stryk. Solfossen også tror jeg det stryket er helt på slutten av dagen, etter cirka 2 minutter.
Yes, men vi går tilbake. Yes. Jeg er fortsatt tørr på beina, ja. Er det? Det er helt utrolig. Jeg er ganske tørr av, men jeg fikk jo litt vann i båten i stad på det første stykket, så det holder jo ikke. Der var det et høl. Vil den ned der, da? Jeg ville det. Der ble jeg vått på beina. Superlett. Kanskje ikke helt sånn som vi befarte, men det gikk jo greit. Ja, jeg følte linja var omtrent som tenkt, jeg. Kanskje ikke helt i starten, men på den vannsanden her tydeligvis, veldig piss og kekk det der, da. Ja. Nå må du posisjonere deg, så jeg kommer ut av... Er det noe mer der nede da? Ja, det er noe mer, men det er ingen av de droppa, tror jeg. Og ikke noe av det som sto beskrevet, så... Ja, det var kanskje et av droppa, faktisk. Ja, den siste var litt... Ja, den gikk på stein. Jeg var sikkert litt dumt av meg, men jeg lå ganske nærme fordi jeg trodde vi var ferdige. Ja. Så jeg forventet ikke at du skulle stå fast der i det hele tatt. Det gikk jo ganske kjapt over, da. Jeg kom meg heldigvis litt lenger til høyre enn deg, så jeg fikk kommet meg forbi. Men nå er jeg våt resten av dagen. Feiring forbi Storfossen. Det var veldig tungt. Ja, det var ganske slitsomt. Vi bomma jo litt på stien i starten, så det ble litt bushing. Tungt med packraft på ryggen. Og mye vigg! Mest vi har hatt på turen, tusen takk. Jeg har ikke smurt meg i dag, så... Kjærkomment. Jeg slipper som en gris. Så drypper det fra søppelpåsen i huet, og jeg får den der i huet hvert tredje trinn. Skal jeg ta bort det for deg, eller? Nei. Nei. Det skal være litt vanskelig. Du sa at dagens etappe skulle vært lett, du. Stilleflytende elv og... Jeg hadde ikke sett for meg at den bæringen her skulle være så tung med henne. Det var bedre enn ATV-stien vi bar på i går. Så langs elva så har vi vært 800 meter, og hvis vi hadde gått følt elva, så har vi vært litt lenger. Kanskje vi har vært en drøy kilometer da. Så over halvveis i hvert fall. Det er noe. Gud, det er noe lite. Ja. Jeg har vært veldig heldig med mygg på tur, men akkurat det her var litt plagsomt.
myra. Ja, det mye terreng. Videre. Jeg venter fortsatt på ørretterrenget. Hæ? Jeg venter fortsatt på ørretterrenget. Det har vært gjennom gjeddeterreng og myreterreng. Ja, det var jo litt... Litt godt å sitte her også. Det var litt godt å sitte faktisk. Kom da ned og få oss noe lunsj. Det var en tung bæretappe. I hvert fall første del. Da har vi bommet på stien. Krysset flere små elver. Jeg må si jeg synes litt synd på Thomas nå. Thomas går jo praktisk talt i sokker. Som er ganske tungt. Og ganske ustabilt. Spesielt over sånne... Eller sånn bushing. Og der det er seinete. Lunsj er ferdig. Du aner at det kan gå gærent her, du. Perfekt. Let's go. Så på Gorzi, hvor er det? Nei, Her og jeg neste. Nei. Reis. Reit til Gorzi? Reis er godt. Reit til Gorzi. Forbi der. Kos deg, eller? Jeg koser meg maks. En gang til? Jeg koser meg maks. Hæ? Vil du gjøre det en gang til? Om jeg vil gjøre det en gang til? Ja, kunne fint gjort det en gang til. 70 dager i Alaska? Ja, det hadde vært... Jeg tror jeg ville hatt en uke hjemme først, da. Nei, det hadde vært et eventyr. Men det... Det er lenge å være borte fra det hjemmet da. Så er det ikke bare å ha 70 fridager på rad heller. Det kreves litt med jobb og sånn. Men det her kunne jeg fint gjort igjen. Det er ikke det. Jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre det. Men det jeg tenkte kunne være et alternativ er å bli flydd inn og være inne i nasjonalparken og Bolsøyelva og sånn, og så blir jeg flydd ut, ja. Og slipper å padle alle disse rykkene. Bare være her, da. Ja, bare for å være der. For å fiske og gå i terrenget. Og det er helt sinnssykt terreng å gå i der det ikke er myr. Det kunne jeg absolutt tenkt meg. En gang. Så ligger det an med kaffen?
Ja, det koker ikke, nei. Så jeg skal egentlig på en pinne nå. Kommer seg nok. Utegårdtur. Ja. Ja, det er noen litt grunne partier. Turens aller siste trykk. Veldig, veldig seinete. Det var lite vann, ja. Ja. Spørs om vi kommer ned. Vi får se. Det kommer til å bli skrapelyder. Nei, nå følte jeg ikke med. Mats avslutter baklengs. Har vi gledet oss til. Siste vi skulle gjøre på turen var å bruke resten av såpa og så skrubbe før det er 2 dager med bilkjøring tilbake til Østlandet. Så her har jeg en godbit til dere. Der. Perfekt svømmetrening. Jeg føler liksom, ja. Det er bra. Jeg utfordrer deg til å komme opp. Jeg skal komme opp, men ikke før det kameraet er borte. Men det var deilig med kroppsasene. Ja, det var helt magisk. Ja, trengte det. Og ikke hele vann heller. Vi pleier å ta en high five med åra på slutten av turen her. Vi får ta en luft high five. Ja. Er du klar? Ja. Jeg prøvde oppi her, Ja, takk. og du bare seilet forbi og bare... Jeg skjønte ikke hva du drev med. Jeg tenkte det var litt tidlig. Det var jo her vi skulle tatt den. Ja, jeg er med det. Men takk for turen da. Takk for turen. Det var helt konge. Helt nydelig. Topp stemning, topp vær. Nesten ikke mygg. Nei, du har i hvert fall overlevd. 0 ørret. 0 ørret, det er en tragedie. Men vi får komme tilbake da. Du sier ikke du må ikke plake dette enda. Ja, bare sånn kort innpå her, før vi legger på. Dette har jeg paddlet, det er godt over Finnmarksvidda, paddlet godt. Sliten i tåballen. Takk for praten.